Yep. Er det vlogmess, så er det vlogmess. Åh, klokka er 12. Ja, migrene. Spytt i 5 timer. Vi åpner kalenderen. Lilly, skal du åpne? Den er oppi der. Men her. Ser ikke. Jeg kan åpne. Der. Det er nummer 3. Det var Teddy. Oi! Mamma. Var det bit? Mamma. Hjelpe. Se her. Se på nissen. Oi, jeg likte den. Åh, det er favoritten til mamma. Oi. Det var en. Du er så glad at han danser. Skal vi se om vi finner barnetv? Det blir nok ikke så spennende i dag. Nei, vi må kose oss hjemme, vi. Hallo. Da var jeg mørkhåret og migrenefri. Så ja, nå er vi i Nannestad igjen. Lilly koser seg. Nesten kamera. Jeg glemte kamera hos bestemor, så vi måtte kjøre helt tilbake, og så helt hit igjen. Bare fra Jessheim da, og tilbake. Tilbake og da syltetøy på vaffelen din. Ikke en sånn superspennende dag, for jeg har hatt migrene hele morgenen. Rør og vlogger. Dagen i morgen blir forhåpentligvis litt bedre. Vi skal til Oslo. Jeg skal klippe oldemora mi. Så skal vi bare kose oss. I motsetning til i dag. Selv om det var koselig i dag også. Men det er ikke noe gøy med migrene. Det er super. Så sier vi natta her. Ja.